Ja. Nei, ikke da. Krasja noe sin i helvete i går. Ja, jeg har hørt han sa det. Markert i gjæret mitt der. Opp i gjæret. Ja, det var bare ikke. Jeg har også fått ta samme ruder som jeg gjorde. Nei, jeg har ikke gjort det i stedet. Jeg har gjort det samme plass som jeg gjorde. Det er en stygg hål på innsida. Begge to var nede i hodet. Det er bare gjennom en gang, men... Vet du hva frem? Det er litt gitt, det er litt gitt. Hallo. Hei.